Hei, jeg heter Pál Joensen, og jeg stod fan for næste fyrir. Tørsdagen den 16. februar var oppskottet frem med tinsjonen om en fan for næste fyrir. Etter oppskottet fyrir jeg ikke lagt med at jeg i fyrirjon, og kan du ikke via seg fra. Tøy vil jeg heite til at jeg kan fylle oppskottet noen, og legge politiske og semmer hittelen av det. Dreimen om å bli leverlegget, men også endre oppfyrtene av hjelp. Takk for det.